god afton Tonnefjord. Det är en stor glädje och tillfredsställelse att se utöver och hälsa välkommen till en också fullsatt sal. Jag hoppas att alla har funnit sig ett gilt sätt att sikta på. Kanske inte nödvändigtvis akkurat bredvid dem som man kom hit med. Jag tror inte det var lite lättingheter platser, men som min bestemor brukade säga, där det finns hjärterum så finns det skärterum. Alla ser bänkar och klar ut. Jag gläder mig storligen, hoppas ni gör det i lag med mig och med arrangörerna till att tillbringa den nästa stunden med diverse musikaliteter och finurligheter och andra absurditeter. Det är bara att glädja sig och då återstår det bara för mig att säga välkommen till konsert. Tusen takk! Er det trøkk i kartongen? Ja! Alle er kommet? Det er ingen som kjemper at de har glemt noe som helst. Og lyden er grei forløpig. Det var forferdelig mørkt, men det er noe bare... Det er noe bare som så. Vi skal ta og spille noen små hits igjen Bjørn nå da, først, bare for å... att det ska bli lite stigning i programmet. Så han kommer om inte så allt för länge då, han håller paus. Och så ska han spela någon jag ska spela vi nog stort sett i lag då. Men ja. Också stramt program. Ja. 70, 80, 90 minuter och bara liksom sånt. Och det är som alltid bara att synge mer. Och det är då rätt att vänta till refrenget så det inte blir kluss med arrangemang. Och så teker vi det då efter kvart. Och då knäcker vi igång med bara några sådana kännkänningsmelodier. Det är något sånt som jag hört för och börjar bli lite över säkert. Men vi ska ta den här från 36, det stora jodeåret. Vi begynner med den och så ger vi fra oss det meste til jodding då i den här första gången. Så vi trenger ikke liksom fortvile enn nå. Och så blir det mer strøk ved sang og slikt etter gang. Men 36, det var stor jodlåre, mange som spodd og så videre, at nå er det snart, nå kanskje snart er det nytt 36 her, men det blir liksom ikke noe litt samme susen, så det var, da var det hit etter hit etter hit. Og han, Frans Lander jodlerkønig, han fikk da det store gjennombrådet, og sin første bronsehatta, avgjalt 25 bronsehatta. Og den første bronsehatten fikk han da for den her sommerhitten som heter for «My father is an avanser». Og så blir det større og større hits. Etter hvert. Thank you.
skuespiller. Vi traff en lokal dame som har lyttet på litt grann strupesang her. Så vi skal ta da litt utdrag fra den her strupesang-operan som vi er blitt så glad i etter hvert. Og den heter for Dere lustige griseller, og den er fra 1952. Og vi skal da til Øst-Tyskland. Og vi skal hoppe inn hver 2,5 timer inn i første akt. Der helten får se den vakre unge jomfru for første gang i stykket. Og det er et par scener etter at den er knivst og kinnfetter. Og nærmest forgrepet sitt på en grandtante. Og det er en lang strømmesangopera dette her. Og mye flott, mye spennende som skjer. Hun får blant annet rive av et bryst oppi et trapperom, hun, jomfruen. Og det er derfor det er mange sånne operakantiner nedover Øst-Tyskland som får en kjøpt seg sånn marsipankakestykke med en sånn kirsebær på toppen. Jomfrukaken. Men vi skal bare ta den her såkalte elskovsscenen, altså 2,5 timer. I første akt av Der lustige griseller. Siste oppvarmingslåt før hun kommer da Ole Maus, han står og tripper nå og klar til å knekke til. Og da skal vi ta litt avsang. Da tar vi den her Romstein Norges Tirol. Og så sparer vi resten av de her lokale hitsa til eventuelle ekstra nummer av det. Men Romsdalen, jeg er fra Romsdalen, Norges Tirol, den kom altså til ved at han Odd Pedersen, barnestjernen, tok Vestnes Færgå til Molle og ble oppdaget på Quality Hotel Alexandra av Jens Bukk Jensen. Og fikk være med til Oslo og spille inn denne her. Så når vi er ferdig med den, så er det bare å klappe litt til, og så blir det da en stigning i programmet, som sagt. Romsdal, Norges Tirol.
det har vi alle fått lære. Hele fjorden er stokkast mest. Det når det stille kan være. En ønsker sommerens nette. En ønsker vinterens ne. En ønsker livet var plogen og hest. Ute ved fjorden mine. Jeg er Romsdal i Norges tirom. Og den som en gang har ferdest her, har lengtet seg alltid tilbake. Jeg er fra Romsdal, Norges Tirol. Så ble det vind.
så som hon blir vis och så mår hennes tiden. Och mår med sin. Och upp av havet kröp skyggor fram. Och skogen stod där och skjulte dem. Och någon sa i liv. Och det blev lamm. Och det blev rovdjur. Och så kom vi. Vill du ha mig, vill du ha mig? Vill du älska det du får se? Sen om jag luktar surt av hennes fel. Vill du ha mig lika väl? Vill du ha mig, vill du ha mig? Stryk händerna hos kroppen din. Kände pusten din mot halsen min. Vill du ha mig lika väl? Spille sammen med Bjørn og Heine. Det virkelig det et minne for livet. Ja, man skal ikke ha vært gift så veldig mange ganger før man skjønner at livet også handler om motpakker. Altså, det er en sang fra min tredje motpakke, kan man si. Og da følte jeg meg rimelig forhatt, altså jeg ble jaget av Se og Hør, jeg ble jaget av Skifteretten, jeg ble jaget av Kemnerkontoret, jeg ble jaget stort sett av alle som ville, og så tenkte jeg at her må man bare snu det, altså forsøke å finne en eller annen positiv måte å se det på dette her da, og så landte jeg på at siden alle var ute etter meg på en eller annen måte, følte jeg da, så måtte det i hvert fall, det måtte være noe ved meg da. Det måtte være noe ved meg. Så her er det en sånn som heter det. Det er noe ved meg. Det er... Kroker og klærne i laser, og klesvasken koker, og bostyr maser, ei hå. Det er bare liv og hå. Rentene stiger, og lånet forfaller, og driftene regjerer, mens pliktene kaller, og reit. Det er bare livet, det er greit. Og postkassen svulmer, og er høygravid med sinte brev. Det er noe ved meg, og livet sier til meg, heng i og lev. Ulver skal tute, og katter skal klore, men når katten er ute, danser musene på bordet med meg. Og ulven lusker sin vei. Fortiden klager, og fremtiden truer, med ukjente plager og krenkende fruer, hei, og... Det er det bjuder jeg på.
mot fokalpeker og visker se der, der går han. Det er noe ved meg og livet ser tenne på nå, lille mann. Og da ble det da Kjell Inge Røkke som da fikk dette. Og verden er et gåtefullt sted. Men så holdt da Kjell Inge Røkke å tale da om de prisene. Og det er noe som skjer med mektige og rike mennesker når de liksom føler at de er så mektige at de kan ikke bli mektigere, og de er så rike at de kan ikke bli rikere. Da er tiden kommet for kulturen og kunsten, og da begynner de å skrive bøker eller dikt om seg selv. Og det er en katastrofal utvikling, altså det er første gang jeg oppdaget dette her. Det var Jens Christian Hauge, som antagelig er det mektigste menneske som har vært i norsk politikk noensinne. Da han var ferdig med makten og var blitt gammel mann, så ville han også skrive dikt av hans, og ga et stor diktsamling den gang. Det var sånn coffee table book, sånn stor bok, vet du, og den var illustrert av Jakob Weidemann, slik at på venstre side så var dikt av Jens Christian Hauge, på høyre side var det bildet av Jakob Weidemann, og disse bildene til Jakob Weidemann, det var sånn, det
kjenner de sikkert til å sette det. De henger overalt i alle, i alt som finnes av sykehus og resepsjoner. Så det er sånne, klysende bilder som heter blåklokke og hvitsynger og sånn. Så et av de diktene til Jakob, til Jens Christian Hauge, som var fra en hyttetur med Einar og Bernhard Gerhardsen på hytta på Krokskogen, og så var det et dikt til fru Berna, og det diktet, det er veldig kort, disse diktene. Det er fint, det er kanskje det fineste du kan si om dem, at de... Men altså, det diktet til Jens Christian Hauge, det var da ledet til Berna, og så var det da om hytteturen på Krokskogen, og det går sånn. Rød var stua, og rød var fula. Og så er det hvitsugere på høyre siden. Og det samme Kjellik Røkke, da han fikk den prisen, eller vinprisen for Lillehammer, så skrev han, også han skrev dikta. Og det var så imponerende kort, altså, og det går sånn. God etikk er god butikk. Og da etter det, etter det så var det da at den daværende sjefen for LO, Inge Haagensen, han gikk da frem, han ble så beveget av det diktet, at han gikk frem på scenen og sa at jeg kan bare si én ting om deg, Kjell Inge, og det at du er hel ved. Og etter det så var det frem med hel ved, det har fulgt meg. Så det er nesten bakgrunnen for den sangen den har hoppet ut av. Du kan hoppe tilbake, den kan vi ikke gjøre. Jeg har gjort ting her i livet som jeg aldri skulle ha gjort. Ting så hestlig at selv englene i himmelet øyne bort. Jeg har åpnet sjelen min og stirret meg blind på den. Og så har jeg angret og grått og bedt, og så har jeg gått ut og gjort det samme igjen. Men jeg er det hele veien. Det er godt å få sagt det ned. Fjell, for eksempel, er veldig lite graciøst. Det er klart at når du blir far i høy alder, det er klart, det er helt utrolig, altså, det er jo fantastisk. Men du, verden.
Altså, det er sånn tider i deg som du føler at du plutselig blitt bosatt i et, under et regime som består av et autoritært regime som består av autoritære analfabeter, altså de har tatt hele makten og så, ja, så tenker jeg sånn, og så, men så vet du ikke, jeg har fått to små barn da, nå er de ikke så små lenger, nå er de 11 og 12, så nå er de, men det var da de var små da, da de var 2 og 3, så gikk jeg rundt sånn og grublet, så, men så tenkte jeg plutselig en dag, hva i all verden er det du går her og knurrer for, altså det du opplever nå, det er jo ikke bare å gå rundt i et autoritært regime med analfabeter, men det er jo, og du kan jo resten av livet gå rundt nå med en bøtte med lys i hver hånd. Og er en sannhet. Hver damen er på TV. Det er så stilig hun er. Aldri har en penere munn snakket om stygge vær. Hun lover meg torden og storm og regn, uansett hvor jeg drar. Men det er greit for meg, bare regn i meg, jeg klarer meg, for jeg har en bøtte med lys i hver hånd. Det skinner, det klinger i meg som et kor, en bøtte med lys. Jeg har aldri sett noe som skinner så. Det er ingen fare, men den som har en bøtte med lys og kor. Spiser av kroppen min, sørgelig, men sant. Det er prisen du blir krevet for det livet du har levd og for høydepunktene iblant. Og snart skal jeg stå foran himmelens porsch. Det får gå som det går, for det er så som sommer tror. Men jeg frykter ikke noen for å se. Jeg står med en bøtte med lys i hver hånd. Det skinner, det klinger i meg som et kor. En bøtte med lys. Jeg har aldri sett noe som skinner sånn. Det er ingen fare med den som har en bøtte med lys som bor. Vel, her skulle sagnet ord. Her skulle sangen vært forbi. Her skulle jeg tatt farvel, men jeg står her likevel, fordi jeg glemte å si at det skinner overalt jeg ser rundt meg. Det skinner overalt jeg har sett. Det skinner en vei der jeg vet at jeg er trygg uansett. Og det varmer meg helt inn til beina. Det varmer min rundt under sjel. Ja, det varmer både sjeler og edlere deler. Jeg står der med en hel bøtte med i hver hånd. Det skinner, det klinger i meg som et kor. Jeg bøtte med lys. Jeg har aldri sett noen som skinner sånn. Det er ingen fare, det er den som har en bøtte med lys som bor. Sanne han. Men han oppfordret oss da til at vi kanskje kunne prøve å bidra. Vi har også skrevet noe. Så Jan Bjørn har skrevet nok så personlig og var sang kvar da. Inne på kvart vårt gutterom. Og jeg skal være først ut da. Så igjen da, for at det blir litt stigning i programmet. Og jeg har skrevet en sang som heter For pusen og kystbonden.
Den handlade om en tusen kystbonde och om livet langs kysten och att på lite det ska till för att kose sig. Synger själv. I karmen ligg katten och myser på skrå mot Petros som ror sig ut på. Sjölen sprätt när en sidrene späck och attel i fjorn som blä. Katten han gör inte mer än han må, släke sig lite och tänke som så, här kan fisk vara fisk och katt vara katt och man vara man för sin hatt. Suddlida, suddlidi, suddlida, i kväll blir det portet och sill. Suddlidu, suddlida, suddlidi, suddlidej, brödskive, kaffe, rifa, pastill och kanske en knärt om du vill. Vintern den kan vara kall, mörk och damm, da hyttre katten i Petro sitt fang. Når fjorden är islagt och katten är skring, är pusen och kyskon tunge i sin. Men når vår sol i snø skal vel danse og blenke, ser Petro poteta og katten han tenke, her kan fisk være fisk og katt være katt og mann være mann for sin hatt. Suddlida, suddlidi, suddlidei, i kveld blir det portet og sill. Suddlidu, suddlida, suddlidi, suddlidei, brødskive, kaffe, en ifa, kastning och kanske en knärt om du vill. Föreställningen ska heta och så var någon som sa med kniven på strupen. Och så blev det bett om att det skulle skriva en sång så hette kniven på strupen. Och så tog jag på mig ansvaret. Det handlade om en son så har en far så ett väldigt dåligt förhållande till Jens Weisberg. Det här är alltså ingen självbiografisk referensbok. Man ska förväxla det här med min far. Det är så att denne faren då, detta skedde då under vinter-OL på Lillehammer, hvor Jens Weisberg vant hopp i stor bakke, og han var på kant med det norske publikum i utgangspunktet, og så da han da vant og svingte rundt på slettet der og hadde vunnet OL stor bakke, så tok da Jens Weisberg foran åpne kameraer og viste fingeren til det hele norske folk. Og faren til denne gutten som da fremfører denne sangen, han reagerte da negativt på opplevelsen og har da vært full fra da og frem til dagstid. Mm.
Reisflåg var förändlig kar. Skihoppa nede från Europa. Noen sa han var sjølgård av. Andre sa han var dopa. Reisflåg viste fingeren på Lillehammer under OL for 20 år siden. Far min såg det på fjernsynet. Siden var det full hele tiden. Alle fødte og døde. Noen trengte noe å tru på. Noen har sølvskjei i munnen. Andre har kniven på sulo. Noen trenger noe å tru på.
skjermen. Andre er kniven på strua. Kjell Magne Nakken. Er du her? Neste sang, er du det? Skipsverftet ligger som en blomst på bredden, og det er vakkert, det er vakkert man blir, grepet av det, altså, og jeg tenker hvordan det må være her når ålet har kommet litt lenger av, hvor det virkelig begynner å lukte ordentlig av sjøen, og man kan tenke på at en leik i den, at en fisk, leik av det fisket i kavet, og en leik i den vilde av å se, altså alt det her er jo
Og barn springer rundt og leker og plasker og kaster stein ut i vannet, og kanskje finnes krabber igjen, og kanskje altså, det er mange. Altså, idyllen står jo ikke, er så massiv, vet du, og jeg tenker at det er sikkert lett for dere da å bli veldig sånn selvforelsket og ta ting som en selvfølge, at alt dette her er som en helt naturlig, ikke sant? Og det er jo, for dere er det, men også, jeg synes det er veldig viktig å minne dere om at dere bør kanskje sende en aldri så liten og varmende tanke til dem som da blir født og vokser opp og lever i innlandet. Så de som våkner opp hver dag og vet at rundt huset deres har søla vokst i løpet av natten som gikk. Det er myr overalt, det er søkkvåte veier, det er bare ungene krabber fra bygde grav rundt i regnkostymer og spiser fleinsopp og gamle traktkantareller. Jeg snakker om min egen barndom, når man ser det i Elrum, og her er en liten sang fra min barndoms Grøndal. Midt i mai og ved sne i vente meteorologen holder ord og sneler uavbrutt. Den vinteren som begynte på vår part i fjor er kanskje jeg er en dårlig nordmann, kanskje klager jeg ut grunn. Og kåren gir meg, jeg holder ut, jeg skal tige og holde munn. Tross alt har jeg hatt det der før, tross alt har jeg bodd 2 år i Elverum. Og Elverum, stenen er dyp og blommer er grunn. Et rykte vil ha det til at jorda er rund. Elverum er en grøft til høyre for Hamar et sted. Det er skog nok her til lands. Skog og gråsvart himmel og gråbergkafé og blytung gammeldans. Folk spyr og drikker og fena gnikker og noen moder tjo. Og 2 og 2 går ut og kommer inn og spytter blod. Og etter en stund går folk hjem og fena holder munn. Da er det natt i Elverum. Åh, Elverum, Elverum. Altså, 2 i nesten 3 år har livet mitt bodde i Elverum. Jeg gikk på skole, på folkeskole, kalt det videre da, for lenge siden. Nå heter det barneskole eller grunnskole, men jeg gikk på folkeskole da, og jeg husker det var et utrolig spesielt miljø i klassen min. Av 30 elever så var det en som ble visesanger, og resten sitter i fengsel. Og jeg pleier å spille på fengsel i Oslo-området i jula, sånn det er som å være på klassefest. Flommer en rullatt og skinn som et åpent sår, tvers gjennom elver. Det blir frost, skal det være vinter og flom, skal det være vår og har hend i myr på bunn. En skikkelig sjømann må ha vært i Sydhavet og slått lens, men Sydhavet er langt derfra, så jeg strør på blomma imens. Hør øynene følge skoene som driver av sted, bort fra Elverum. Åh, Elverum, Elverum, sneen er dyp og flom. Et rykte vil ha det til at jorda er grønn, enn å trukke på hva som helst i Elverum. Kommet til en litt artig sånn, ny avdeling bortimot i programmet. Et tettpakket og innholdsrikt program. Og nå er det rett og slett sånn at noe av det første vi gjorde da vi treftes var å begynne å skrive på en julemusikal som vi ikke fikk ferdig til jul da. Men nå har vi fått sendt i vei manuskript opp til Trøndelag Teater, og han sjefen på det, han var så begeistret at det skal sette opp nå 23. juni allerede.
så nøye det om det var sommer eller vinter. Herre skal på plakaten, sa han. Det er da et stykke som er løselig basert på en del Mosebøker og på juleevangeliet, selvfølgelig. Og da satt inn i moderne tid og møte på en del folk og fe fra dagens tider da også. Det var et veldig lang stykke da. Så vi skal bare ta en liten smakebit, og så håper jeg at den smakebiten gir såpass med mer smak da, at dere er villige til å betale dem, tror jeg, 675 kroner det kostet for en sånn billett. Den inkluderer da juletallerken før og etter forestillingen. Det er bare å se 23. juni da, jeg tror det er mye billett da, ja. Men nå skal vi inn i andre akten. 3,5 timer inn i andre akten er det vi skal. Stykket heter for De tre vise menn, Jesus og faraoens uektefødte datter. Litt karamellete titel. Men nå skal vi få møte de her heltene i stykket, De tre vise menn. Og de er altså på full fart over den israelske pampasen i frist trav på hver sin kamel med hver sin gave som de skal få overlevere til Jesusbarnet, og det gleder de seg på. Men så har de det litt travelt, for de må videre på en sånn Mamma Mia-musikal, som er en musikal. De er stor homo av alle tre. De var i musikal. Og det er jo en guttedrøm de har hatt i alle tre dager. Og det er å starte opp en homsepatrulje i Tel Aviv. Så det er mye styr da, og når de er nok å spare bankfilialene i Jordan og ta på lån og få i gang til dette prosjektet. Og det er jo små og store forviklinger, vanskelig å få liksom, det er så mye å fortelle. Men Ole spiller i hvert fall han Kasper, og han ja, litt furten akkurat mens den synger noe sangen her, for han har brukt så mye tid på han jobber som blomstertekoratør han da. Så han har brukt så lang tid på å pakke inn røkelsen sin at han har liksom ikke fått tid til å nappe ut en sånn analplugg. Så han har vaksa gjennom hele denne kamelen. Og det høres jo litt sånn plumpt og fjollet ut det her, men i sammenhengen så er det kjempeflott og litt skjørt og vart og litt høyt og lavt om hverandre, som det er i mye god litteratur. Men 23. juni, og det er rollelista, er jo allerede nok så besatt. Det er jo Toralf Maurstad skal spille Keiser Nero, og Mari Maurstad i Kleopatra, og så er det lokale krefter. Eli Rygg skal spille Maria Magdalena, og Oddvar Brå skal spille Moses. Og Marvin Wiseth skal spille Pontius Pilatus. Så vi to Jesusbarn, og det er han Kurt Nilsen og Wenche Myhre. Så kan man bli alldeles største verket. Bare sette kryss i kalenderen altså, og se om det er mulig å få bakt det inn i felles ferieplanleggingen. Så håper jeg at vi ser oss der. Og dette er jo bare et eksempel på mange stilarter og så videre som kommer i løpet av denne 6-7 timers lange forestillingen her på Trøndelag Teater altså. 23. juni. Hva heter det? Midra med noe mer. Jeg har fått beskjed om å prøve å markedsføre dette her, da. Så godt jeg kan. I og med at jeg har solgt såpass lite for meg. En gang jeg var på Rodos dans, sa jeg en berumpet bar. Saken den er det at jeg elsker homofil. Så
for jeg og kona mi skal ta det med. Jeg er tre vise venn, jeg er tre vise venn. Nå har vi ringet lenger og helt på barna med. Og vi skal Jesus barnet se, og vi gleder vi oss på. Vi er tre vise venn. Hei, jeg heter Kasper, og jeg er transestitt. Og jeg tar på med dameklær, heter jeg Anne-Britt. Og da pluggen min, den begynner å bli litt klam. Lam, lam, lam. Så nå sitter jeg og gleder meg til å komme fram. Vi er tre vise menn, vi er tre vise menn. Nå har vi ringet lenger og mer på varma med. Og vi skal Jesus barnet se, og det gleder vi oss på. Vi er det tre vise menn. Men der drar jeg i, liker å bli tisset på når jeg ligger i badekar. Ellers er jeg glad i å bli våkna med. Så nå sitter jeg her og koser meg gøy. Vi er tre vise menn, vi er tre vise menn. Gå av i rinde lenge og helt på gavna med. Vi skal Jesus barnet se, og det gleder vi oss på. Vi er de tre vise menn. Når vi kommer inn i stall, må vi glemme å si god jul. Fortell om hyrdan på marken. Og hei deg som damen ned i skjul. Hvor i Røgels og Miriam, arke snart fort takka inn. Og vi ganske li opp i fram, for julestjerna bring.
dette sted en håndfull fred slett ut blant vinter og fjord. Mitt lille land. Der høye fjell står plantet mellom hus og mennesker og ord. Stillhet og drømmer gror som ekko i karrig jord. Mitt lille land, der havet stryker mildt og mykt som kjærtegn fra kyst. Der stjerner glir forbi og blir et landskap når det blir lyst. Mens natten står blek og tyst. Utenfor Kjetil Magne-bysten. Det er
Jeg har laget en sang som en festsang til syvårsmarkeringen av Oslo Senter for fred og menneskerettigheter. Det skal være rimelig forfengelig for å feire et syvårsjubileum, altså, men det er det som er. Det Oslo Senter for fred og menneskerettigheter, det er da egentlig er historien 8,5 år gammel den er fra. Den er fra stortingsvalget for 8,5, nesten 9 år siden nå, da. Og for på den tiden så hadde da Norge, nå skal jeg ikke nevne navn, men altså, da hadde Norge en statsminister som var rimelig kjepphøy i dagene rett før valget. Så han sa at når det gjelder dette valget her og hans fremtid, så er det ikke snakk om annet enn at han skal fortsette som statsminister. Altså det er fortsatt som vanlig politiker eller stortingsrepresentant, det kommer ikke på tale av statsminister eller ikke noe. Og så ble det ikke noe, og så da han våknet opp etter valgvaka, han altså var det i praksis arbeidsledig. Men heldigvis for ham så hadde han ikke mange av to venner, to gode venner, og tilfeldigvis var disse to gode venner, de er da steinrike, altså jeg snakker om Helge Røkke og Rime i Hagen. Og de gikk da sammen om å spleise på en arbeidsplass for kameraten sin, og slik oppstod da Oslo Senter for fred og menneskerettigheter. Og når du ser hvordan verden har utviklet seg i løpet av de årene Oslo Senter har eksistert, det virker som om man jobber toppen deltid da, men i alle fall. Jeg har lagt en festsang da til dette 7-årsjubileet, og den festsangen, det er jo egentlig jubilanten selv som burde sunget den, men han vil ikke, så jeg gjør det fra meg da. Sånn. Her er et bilde av meg og Bill Clinton. Clinton, det er han som står til venstre der. Og her er jeg på besøk hos selveste pavens generalsekretær. Men se på meg der da, på Hesteryggen Inputins private hjem. Se på meg der da, på besøk hos Netanyahu i Jerusalem. Og der er jeg på safari, og der er jeg i Qatar. Og der har jeg kledd meg i sari, det er fint, ikke sant, men du så varmt det var. Men se på meg der da, der står jeg sammen med et sur. Se på meg der da, på fredskonferanse på Honolulu. Og der kjører jeg i privatjet som en venn av meg lånte til meg. Du vet vi fredsfolk også har matvett. Det er dyrt å lage fred for deg. Men se på meg der da, der får jeg autografen til Aung San Suu Kyi. Se på meg der da, du vil sikkert gjerne se autografsamlingen din. Og der er Tommy Blair, og der er Berlusconi, og Bono og Scher, og der er Carl Gustav av Sverige, og der er Bruce Springsteen, og der er Nasse Kjus. Men se på den der da, har du noen gang sett en autograf så fin? Se på den der da, du vil kanskje tro den der faktisk autografen min, det der. Du vil sikkert gjerne ha autografen min. Vær så god. Jeg sa at du vil sikkert gjerne ha en begraven min, sa jeg. Vær så god, sa jeg. Men kjære, hører du hva jeg sier til? Jeg sa at du vil sikkert gjerne ha en begraven min, sa jeg. Vær så god, sa jeg. Ja, men så ta en begraven min da. Fordømte kjæring! I 2011, da tenkte vi, så da skrev jeg en sang på engelsk. Og den heter I Like to Ski, og han Ole, han
har oppfattet diktene, eller det her bridgen, brua til Norskgata. Det er sånn Halvard egentlig bruker å synge. Så er det Halvard? En kjær? Han har i hvert fall fått seg en skikkelig hard konkurrent nå da. Den kjente bridgen. Og så er det jo sånn at det er Holmen Kål Brøl. På begynnelsen av før bridgen, er dere med på det? Ikke den fin sånn feiende pangavslutningen da, på en ellers kjekk konsert? Så har vi jo også eventuelt flere sånne for oss. Og så er det fest etter kvart da, med mer musikk av ymseslaka i forstått. Men vi tar bare en prøverunde nå, bare for å være helt sikker på at vi får dette Holmbrølet. En, to, tre, åh! En gang til. En, to, tre, åh! Tusen takk for det. Takk for det. Takk for det. Takk for det. 1, 2, 3, oh! It's nice to have a hobby, whatever it might be. The fish are there, straight up in the muscle, right in the sea. None of these, however, are my cup of tea. I prefer the witness, because the most of all is tea. I like to ski, I like to ski. I like to ski. I'll ski since I was little, but never was the best. In all the winter sports I have been far behind the rest. When all the others had gone home, my mother used to wait. She said the key is not to live and to participate. I like to ski, I like to ski.
river low, so lonesome I wanted to die, oh Lord. I jumped into the river, but a doggone river was dry. Thank you.
folk, du var stenet og brått, jeg vet det. Du ga deg selv og fikk mindre enn lite igjen. Du hadde en gang en eneste venn som gikk han forbi deg, og ingen vil si deg hvor han gikk hen. Men et sted der fremme står lykten og tent, alt er en overgang. Et sted der fremme står lyktene tent, alt er en overgang, abrakadabra, min venn. Thank you.